Hei, jeg heter Elisabeth Linnea Vik, og jeg er barne- og ungdomsbibliotekar på Vestby bibliotek. Og her er min samling av årets beste bøker til de som er fra 13 og oppover. Og da starter vi med en som like gjerne kan leses av de som er, ja, si 39 da, tatt helt ut av det blå. I lysets makt. Ali Bardugo. Dette er en serie som har ligget på topplistene i USA i lenge, som nå endelig er blitt oversatt til norsk, og den er kjempefin. Noe så sjelden som en russisk inspirert fantasy. Tale Maria Krohn Engevik. Det er en dame som er klok, og som mange av barna våre vet godt hvem er. Helsesista heter hun på Snap og på Instagram, og hun er en klok dame som har sagt mye, sagt og sier mye lurt om psykisk helse og hvordan det er å være ungdom og svare på spørsmål og sånne ting. Nå har hun kommet med en bok, og den er like klok som dama selv. Og så skal vi over. I år har det kommet veldig mange fine bøker om den første kjærligheten. Og her er tre. Kunsten og trynet, den er skrevet av Jan Tore Noreng, og den handler om mystiske damer, parkour i bobla, og hvordan oppfører du deg mot jenter. Et must til alle gutter 15 og opp. Kjempefin. Must til alle, egentlig. Denne var bare så fin. Og en bok jeg aldri i verden trodde jeg kom til å like så godt med gjorde. Arvingen. Dette er en bok som er skrevet av Anne-Gunn Halvorsen og Randi Fulhaug. Det er det første i noe som jeg tenkte å bli en trilogi. Og den handler om Lena, som flytter til Oslo på starten av første klasse i videregående. På Elisenberg, og i klassen hennes, så går de kongelige tvillingene. Ordentlig page-turner av en sånn romantisk historie med ekte karakterer og akkurat nok fantasi til at det fryder et ungpike hjerte, og det er et verdt hjerte egentlig, tror jeg. Kjempefint. Og så har Mariko Tamashi gitt det igjen. Laura Dean driver og dumper meg. Er en nydelig tegneserie om Freddy og om Laura Dean. Og hvordan det er å være kjæresten til skolens peneste jente. Når hun plutselig ikke er kjæresten din lenger. Og hva skjer med vennene dine når de må plukke deg opp? Gang, gang, på gang, på gang. Vi har alle vært der. En bok som får deg til å føle deg 17 igjen, og som kjenner på litt at det er deilig å ikke være der. Men også at det var jo en bra tid, tross alt. Også for de som ikke har vært 17 enda. Bare så det er sagt. Nydelig for alle. Verdens fineste tegninger i sånn svart-hvit og rosa. Kjempeeffektivt. Kjempenydelig. Og så en siste tegneserie. For de som er lei seg for at sjakk-VM er utsatt. Magnus Carlsen og sjakkmorderen er en forrykende page-turner av en whodunit-tegneserie. Dette er krim på høyt nivå i Oslos gater. Skikkelig noir. Og spennende, det siste rute. Takk. God jul da, dere.